min kanal. Hvis du aldri har sett meg før, så heter Alexandra, og du har kommet til Alexandra sin liten YouTube-kanal. I dag blir det en veldig spennende og ny video og ny serie, og jeg skal ha en ny serie på kanalen min en gang i... Ja, i måneden til jeg, bare basically en gang i måneden, og liksom... Og når jeg ser på titlerne, så det er en podcast. En podcast er egentlig sånn radio-ish type, ja, bare ser det på YouTube, eller på podcast-app på iPhone. Ja, det finnes en podcast-app på iPhone, så hvis du vil, ja. Og jeg tenkte jeg lagde ikke på podcast-appen, men på YouTube også. Da mener jeg da er på en video, for jeg synes at ja, du kan så uansett laste deg da en video på en som lyd, og så kan du ha når du rydder og sånn, så... Denne videoen så trenger du sånn seriøst ikke å lytte, du kan mens du rydder, mens du gjør lekser, eller hva som helst. Og i disse podcastene så skal jeg invitere kanskje folk, venner, familie, ikke familie, men venner og sånt, inn på den podcasten, så noen har vært noen kjente på YouTube. Ja, så hvis du har noe som du vil at jeg skal være med i, hvis du vil være med i podcasten, hvis du vil være med i podcasten, så er det bare å kommentere under, og så vennene mine hvis du vil. Hvis du er en venn av meg, og du vil være med, så kommenter den. Jeg planer å vite om alle vennene mine på podcast, så jeg kan snakke om jenteting og sånt. Men i dag så tenkte jeg å snakke om, liksom, om hvordan det er å være YouTuber. Fordi jeg har fått dritmye spørsmål om det, og tror mange gir du på. Hvordan det å være YouTuber som meg i hverdagslivet, eller daglivet da. Og jeg var tår igjen. Ta med på podd, eller hvis du vil følge med på podcasten videre i videoen, så blir det ja. Jeg er veldig inspirert av fra Jendedips og Celine Taline på podcast-appen. 30 minutter med, hør på den. Den er så fin, hun har invitert til, de snakker om 30 minutter med menneskjennelsen her, og så på Jendedips hadde du sånn julepodcast. Så den så vi liker videoen under, så hvis jeg ikke har sett dem, så er det litt under. Men da så blir det en liten mukbang. Jeg har litt lagt sånn beste og litt sånn iskaffe med meg. Fordi jeg var på butikken for noen timer siden, for 5-6 timer siden. Og kjøpte litt. Dette er guacamole. Jeg elsker guacamole på... Og da... Brødskiva, dette er da toast. Toast da, det eldste jeg, det er så godt. Jeg brukte da avokado, en avokado brukte jeg. Og så tar du da liksom sitronsaft, eller basically sitron og pepper og salt. Så må du sånn knekke det med kniv da. Men gaffel mener jeg, ikke min kniv. Og så har jeg da Tine sin cappuccino iskaffe. Ja, det er denne her. Jeg liker den cappuccino rød, jeg smakte an alle, og de smakte dritt, for å være ærlig. Den er mest, ja. Den, ja. Så den må vi riste litt. Den er mest, og jeg har i en kopp. Den er mest, og jeg synes at i det siste så, jeg liker iskaffe, og på Starbucks, så er det veldig dyrt å kjøpe iskaffe, ikke sant? Så, jeg vil snakke om... Nå skal jeg åpne den. Ferdig. På min favorittdress. Ja, det er klart. I stoffet. Jeg hadde ikke bare kjøpt til noe. Jeg hadde med å snakke med at... om YouTube. Hvordan det var. Ok, først jeg startet sånn... egentlig. Jeg har opprettet egentlig YouTube-kanal i 5. klasse. Jeg har skulle begynne i 5. klasse, det er sommeren. Sånn, det var fint, det var sånn.
Mhm. Jeg bare... Startet kanalen min i basic i 4. klasse. Men jeg startet hvordan startet jeg, hvis du ikke har sånn video. Og sånt. Og sånt, og bare... Jeg startet rett og slett, og så hadde jeg litt pause, og da begynte jeg... Jeg bare lagde sånn My Little Pony. Lekte sånn, og det var helt dritt. Den er slettet, og... Eller ikke slettet, og den er bare privet, ok? Og jeg sånn, jeg har sett legget rundt, og så lagde jeg bare... hva er jeg laget nå? Ja. Og sånn etterpå så startet jeg det i, hadde en stor pause på YouTube, og da begynte jeg det i 6. klasse igjen. Et år pause, veldig lang pause, så begynte jeg det i 7. klasse igjen, et år pause der, og så begynte, ja. Og så begynte jeg en til pause, og så 8. Men fra 8. til 9. så vil jeg si at sånn ordentlig med YouTube så har jeg startet med... Slutten av 18. så sommeren 18. klasse, da startet med sånn ordentlig mye til slutten av 18. så startet jeg med ordentlig YouTube, men de begynner på privat, så det vet jeg. Og... ja. Og... altså, hvordan det er å være YouTube i hverdagen, det er veldig stress. Det spørs du, ja, skole. Leksi, prøve og sånn. Og det er veldig mye stress. Så hvis noen dager så kommer ikke videoer. Jeg tenkte, jeg sa jo første ukesvloggen min at jeg skulle legge ut video på onsdag og fredag. Det ble ikke noe av, eller det ble ikke noe av. For jeg synes at kanskje jeg skal legge ut når jeg føler for det i uka. Da. For eksempel hvis jeg prøver, så kan jeg kanskje legge en gang i uka video uansett. Så kommer jeg til å sende en vlog på søndager uansett. Hva som helst. Så litt som, jeg tror jeg sender videoer uansett. Men det kan være en video i uka, to, hvem vet. Det spørs mye opptatt jeg, men jeg vil være veldig aktiv på YouTube, og jeg kan ta si fra det på Instagram, så følger jeg på Instagram når jeg kommer og poster en dag igjen eller noe sånt. Men, ja. Men, no, så jeg begynte, jeg hadde pause med på YouTube et år frem til 8. klasse, og det var fordi jeg taklet ikke at folk viste videoene mine i klasserommet. Jeg husker det seriøst i 6. og 7. klasse. Jeg filmet videoer, så viste de i mappe. Så jeg bare, åh, det var så kleint. Jeg bare, faen, er det fuck? Bare, nei, nei, nei. Så jeg har sluttet med det. Og folk spurte, åh, hvorfor sluttet du med ha-ha-ha? Og jeg følte at, ja. Jeg følte på barneskolen så forstod ikke folk meg at jeg hadde YouTube-kanal og sånt. Og jeg bare, folk forstod ikke. Men, så jeg bare, jeg har lyst til å prøve i åpne hvordan det går. Og det synes jeg, det gikk egentlig... Eller i 8 så var det også dritt. Jeg hadde dritt... 8. klasse var det dritteste året ever, altså 8. klasse. Jeg hatet 8. klasse, det var verste ungdomsåret, tror jeg. Det var vi ser på, men 9. klasse er noe mye bedre, synes jeg. Fordi... Jeg synes at i 8. så... Åh, Alexandra, du har den videoen. Åh, du er en YouTube-kjerne, bare... Ok, kjære deg. Ja, nei, jeg liksom... Nei, så begynte jeg, og så fikk jeg da, så bare, ok, på alt av arbeidsplass, så bare sånn, du er den ikke Twitch-kanalen, ok, Twitch, den er ikke hvertfall. Og først, jeg bestemmer om det er min hobby, og jeg liker det, og jeg bare, det er best. Jeg bestemmer hva jeg skal gjøre, og sånn er det. Og så i 9. så fikk jeg 2 nye veninner. Og de, eller jeg fikk veninner, og de veninner da, fikk jeg det datum. Og i 9. klasse så synes jeg at etter sommerferie, så brydde seg ikke folk at jeg hadde en YouTube-kanal. Og jeg merket det siste at nå bryr seg ikke folk at jeg har en YouTube-kanal. De bryr seg ikke at de, nei,
Jag blev mer mokpa på att jag hade uttryckt den här. Det här var liksom... typ tungt, men ja. Innan så blev det lite förändra och sånt och bara... ja. Och lite... visst du vill starta med YouTube så borde du göra det. Jag andra inte att jag startade för. Första jag... vi får starta med YouTube. Och ja, någon gång jag håller på i åttonde. Så husker jag att jag ville slutt med YouTube så seriöst. Första att jag sa på video, YouTube-videon om hur han kortade jag och jag bara... Du sa att inte bry dig för de andra syns det är dritt. Ja, prövde jag. Många bara... och liksom... nej, jag syns att hvordan det är på skolan, jag syns att... ingen säger, åh, du har något kunsk utifrån mig och säger det i hvert fall inte. Heldigvis då hade jag... ja. Och jag syns att vänner mina tackar nummer eller... vänner mina nu och tackar jag väldigt bra att jag gör typ planer och spör. Åh, kan jag vara med i minnen? Åh, kan jag hjälpa dig? Och bara... jag kan se några. Och... når de spør meg om jeg vil finne ut på om det, men sånn, så sier jeg, å nei, sorry, men jeg må også seriøst jobbe, jobbe med videoer, filme, redigere og planlegge, og bare, de synes det er greit, liksom. De vet at jeg er jobbet mye, eller jobber noe, men det er hobby. For eksempel, jeg har egentlig, jeg har begynt på dans før, og jeg synes det var dritstress å jobbe på dans. Jeg hadde holdt på YouTube, og det har jeg nå sluttet med. Det er gøy lenger, og det er liksom å skjele seg selv, da hvis jeg bare forsvinner for mye uten, altså for jeg sa jeg hadde sluttet, men jeg smutte ut av min hobby, for at min hobby er YouTube. Når jeg blir stå, så vil jeg jobbe med sminke, jeg vil jobbe med fot, liksom jeg vil jobbe med media, da. Og det. Så jeg synes at liksom, hvis du vil få den YouTube-kanalen, gjør det. Ikke bare ikke bry deg på andre siden, så bare bare begynne med YouTube, ja, og bare, og du kan gjøre sånn. Noe andre gjør er at du bare sier til vennene, ikke til noen andre, at ingen finner ut. Hvis noen finner ut, så er det, bry deg om, ikke bry deg om hater meg, og søster om deg, og fy fader, hun er kun 29 år, liksom. Oj. Ni klarade den av. Alltså. Vad fan min klass är sån på barnstolen. Så var det sån. Så tacklade jag inte för att jag hade gjort mig någon. Ni tacklade det inte. Så var det fan min dum klass. Ni tacklade inte, men. Någon tacklade inte jag och jag hade död. Så. Ja. Men. I liksom. Nei, jeg mener, i syvende så taklet ikke folk, i hvert fall klassen taklet det, noen klassen taklet det ikke. Og, liksom, når jeg begynte på ungdomsskolen, så synes jeg at klassen min aksepterte hverandre, hva vi liker å gjøre. En gutt i klassen min er også YouTuber. Jeg vet ikke hva han heter på YouTube, men jeg hørte at han er YouTuber, og bare, så har vi ikke sånn, folk takler hverandre, og så er det Mari YouTuber, Michelle er YouTuber, sånn, så vi takler veldig bra. Marien og Marianne er vennene, altså. Så om de ikke er YouTuber, så takler de at, ok, Alexandra, du driver med det og det og det, og... ja, og Marien blir takler det veldig bra. Takk med vennene dine om, liksom... spør venninnen dine, eller vennene dine, hva de synes om du har ditt, kanskje, om du har en YouTube-kanal, eller om du har, tenk om, hvis du har en YouTube-kanal, så spør venninnen dine om, kanskje om... hva de synes om, ja, du har en YouTube-kanal, du har en YouTube, sånn. Jeg synes at... jeg for eksempel synes at vennen min har sagt at det er Finn Hellis og var så snille. Og jeg har sånne venner på stolen eller på klassen min som takler veldig bra. Vi aksepterer hverandre hva vi gjør og bare, yes.
Og har aspektert til hverandre. Den er ikke for en avdeling. Altså, det var veldig rart og mangler på hvordan foreldrene mine takla. Om at jeg, de var først skeptisk til at jeg hadde da en YouTube-konto/kanal. Men etter hvert så ble de vant til det. Så, ja. Bare liksom... Ja. Se vennene bare spør, og hva folk synes først. Spør ikke folk hva de synes, om du hadde startet med YouTube-kanal. Hva hadde du synes da? Så, ja. Liksom, hvis du vil at jeg skal snakke... Jeg tenkte i neste video, så tenkte jeg å snakke litt om jente, jeg tenkte, hva jeg synes at om sminke generelt. Jeg tenkte å snakke med da... To venner mine, jeg tenkte å videre på podcast-videoen. Venner mine, men jeg vet ikke hvem, så de ser på det på videoene mine, så... Ja, jeg tenkte... Da har jeg også planen i spørsmål til dem, hva de har lyst til å snakke om da. Si, spørre dem hva de synes at jeg er ny. Han har... jeg har lyst til å snakke med dem da. Men, det er en til å snakke da. Men, i... En gang måned så står en live to play, en nærmere-video og en podcast-video. Sånn, ja. Ja. Jeg tror vi har avfritt denne videoen. Jeg fikk med meg hva... Ikke bry deg hva du synes om deg. Liksom, generelt ikke bry deg om du synes om. Tenk om du skal være en artist, eller om du skal... For eksempel, hvis du går på hockey, eller fotball, eller på dansing, eller whatever, en hobby, så blir det annerledes enn å begynne på det, fordi du vil. Og på videregående mener jeg at det er da, du går videre inn i kapittel i livet, inn i livet ditt. Og det vil si at du bestemmer liksom hva du vil gjøre i fremtiden din når du er voksen, så du bestemmer deg. Ikke hva vennene dine gjør, eller hvis det er samme interesse selvfølgelig, så kan dere jo sammen. Men for eksempel, jeg og Malia har samme interesse. Når vi er voksne, for eksempel, Malia vil være fotograf, og jeg vil være YouTuber, og da passer det med deg og kommentasjon for. Da, ja, dere skjønner. Og for eksempel, Michelle, hvor er det? Det er helt annet syn, vi vil være artist, og det må jeg akseptere. Så jeg aksepterer folk. Jeg hater folk som ikke aksepterer hva jeg vil å gjøre, for eksempel. Nei. Så, jeg håper du likte videoen. Da er det stort tommel opp. Abonner på kanalen min hvis du har noen andre temaer jeg skal snakke om i podcast-videoer, så er det bare kommenter under om, ja. Og hvis du har videotips, så er det bare kommenter under. Og ja, og hvis da, nå snakkes vi i neste video fremme også, så abonner og kan, trykk på bjellet under. Abonner kjappen for å få noe varsel når nye videoer kommer på min kanal. Selv bare hvis vi snakkes i neste video.